Hei, mitt navn er Andreas. I denne videoen skal vi veldig kort touche på hva koordinatorens rolle er, og hvordan vi får tak i ham. Når vi er inn på en tekstkanal under emnet vårt, så kan vi se til høyre, og da vil vi se en liste over alle som er medlemmer av den kanalen. Det vil si, alle vi ser her nå er medlemmer av MAT001 forkurs i matematikk. Og da kan vi lett se hvilken rolle de har. Vi kan se lærerne, og vi kan se koordinator. Lærere har ansvaret for alt faglig relatert innhold, og dere stiller alle faglige spørsmål mot dem og hjelpelærerne. Koordinators rolle er å ta imot ikke-faglige henvendelser. Det vil si, hvis dere for eksempel har behov for utsettelse på en oppgave, eller dere har noen personlige forhold som gjør at dere trenger utvida tid eller hjelp på noen andre vis, så er det koordinator dere skal snakke med. Du finner koordinator for emnet ved å se i lista her. For å ta kontakt med koordinator, klikk på brukeren og send en privat melding. Hvis du er usikker på om den personen du skal sende melding til faktisk er koordinator for det emnet, så kan du lett se det ved å se på rollene. Her ser vi at denne personen er koordinator for MAT001 og MAT100. Hvis dere ikke klarer å finne koordinator her på Discord, så kan det være mulig for dere å gå inn på Canvas-siden og se hvem som er koordinator der, og sende dem en mail via Canvas e-postsystemet.